Så og det du... ser jo helt fantastisk ut. Det er ting som at de klarer å sortere apper på telefonen din etter hvor ofte du bruker de, hvor mye du bruker de. Som at de klarer å optimalisere batteribruken på telefonen din. Både ved å kunne forutsi hvilke apper du bruker og når og så videre. Du er i farge og resten er i svart-hvit. Veldig kult. Her kan man altså bli videofotograf uten å røre så mye som et eneste redigeringsverktøy. Ja, det er helt fantastisk. Se som en million. Hvis jeg nå skal ta bilde av bilen, så peker jeg bare kamera mot bilen, så gjenkjenner den automatisk at det er en bil. Ja, og da optimaliserer den bildet ettersom at det er en bil. Yes. Så og det ser jo helt fantastisk ut.